En verden i flammer. Frontkjemperen Bjarne Dramstads egen historie. Av Knut Flo Viktoresen. Bjarne Dramstad var frontkjemper i Hitlers tjeneste på Østfronten. Han forteller om sitt valg, om krigens redsler i skyttergravene, om dommen han fikk etter krigen, om den behandlingen landsvikerne fikk, om problemene etter løslatelsen, om forsoning og sitt oppgjør med sin egen fortid. Boka har litteraturliste og personregister. For å lese mer om boken, klikk linken under.